Jeg er Gina. Jeg har så utrolig lyst å jobbe som barne-TV-programleder og jobbe i NRK Super. Jeg har lyst å være med og utvikle barne-TV på en morsom, gøyal og kreativ måte. Gjøre det enda mer underholdende og ikke minst lærerikt for barn. Jeg har en del erfaring med barn. Jeg har gått barn og ungdom på videregående. Jeg har jobbet i barnehage og på barneskole. Jeg har også vært med å arrangere sommerleir for barn og familien deres i forbindelse med Dysleksi Norge. Jeg tror denne jobben er perfekt for meg fordi jeg er utadvendt, leken, jeg er glad i å jobbe i team, jeg er kreativ, og ikke minst, jeg elsker å utfordre meg selv. Jeg håper dette er noe dere ser etter, og at jeg kan bli den neste barne-TV-programlederen i NRK Super. Håper vi ses. Ha det!